President. Forslaget om en egen bergverksstrategi er motivert av våre møter med bergverksnæringen og våre opplevelser av debatten om mineralutvinning i flere deler av landet, blant annet fra mitt fylke, Finnmark. I tillegg er situasjonen på verdensmarkedet slik at behovet for mineraler øker og øker. Klimautfordringen og nyutviklet teknologi for å takle disse, økonomisk vekst i store folkerike land i Asia og Afrika, og de vestlige lands kamp for å beholde sine ledende posisjoner vil skape enorme behov for mineraler i fremtiden. Den nye mineralloven som kom i fjor blir både av næringen og politikerne beskrevet som et godt grunnlag for å løfte en næring som har hatt en periode med ganske lav aktivitet. Samtidig har vi registrert at fortolkningen av den nye loven har vært gjenstand for høylytte diskusjoner i enkelte av regjeringspartienes forskjellige fora. Her tenker jeg blant annet på rekken av ministre som måtte besøke Sametinget i fjor høst. Arbeiderpartiets sametingsgruppe fremmet da et høringsnotat om den nye mineralloven. Notatet tok mål av seg å avgjøre om man skulle bry seg med den nye loven, og hvis man skulle bry seg, hvordan man i så tilfelle skulle tolke den. Dette var ikke en prosess som ga næringen forhåpninger om langsiktige og forutsigbare rammevilkår, noe som faktisk er viktig for alt næringsliv. Nye og bedre priser, nye og større markeder og utsikt til utvidet bruksområder. Den nye utviklingen i Barentshavet med mulighetene for å kombinere store mengder ren energi med nye mineralforekomster i Finnmark er alle momenter som taler for en bredt forankret strategi. Og med bredt forankret inkluderer jeg også Stortinget. Nå har jo de siste ukene lært oss at for en flertallsregjering så kommer den praktiske politikken litt i annen rekke, da hensynet til koalisjonen må komme først. Vi ser her til uttalelsene fra representant Lundteigen, og sist i går vår finansministers uttalelser om at en flertallsregjering først og fremst måtte stemme ned mindretallet, men at han også hadde hørt om tilfeller der man kunne lytte til gode forslag fra opposisjonen. I etterpåklokskapens lys må jeg bare beklage at vi ikke formulerte forslaget slik at vi ba regjeringen komme til Stortinget med statsrådens strategi for bergverksindustrien. Lykken er jo at jeg er ung og lærevillig, og da vil det som regel gå bedre og bedre. Kort oppsummert er det slik at statsråden mener vi må ha en slik strategi. Stor koalisjon i næringskomiteen mener vi bør ha en slik strategi. Parlamentarisk leder i Arbeiderpartiet, Helga Pedersen, mener regjeringen trenger en slik strategi, og opposisjonen er i stort enig om en slik strategi. Til Helga Pedersen vil jeg si, det kan jo være viktig å forankre en slik strategi i Stortinget også. Før man vet ordet av det, så kan det jo komme en regjering man ikke synes er like fantastisk som den som sitter nå. Og hvis det her med mineraler er så viktig, som Pedersen antyder, så må det jo være ønskelig å kunne påvirke i et litt lengre perspektiv. Avslutningsvis så er jeg på næringslivets vegne ganske så fornøyd. Vi har fått løftet saken, strategien kommer. Jeg vil bare be statsråden om å skynde litt på. Her er det sånn at vi ikke trenger noen hvileskjær, her trenger vi resultat.